sint i dag. Jeg har ikke lyst til jobb. For det er tur. Forstå? Bare skittne mopper. Ingen regner. Så må jeg ta en skitten og vaske med en skitten. Nå får den jeg skitten i dritten. Den skal jeg liksom vaske med. Jeg tror ikke det finnes noe rent. Jeg er så sint at jeg har bare lyst til å dra hjem nå. Det er 3 uker på rad. Men det er harde. Råttende tralla. Men det er idiotiske handbakke her. Sånn. Og en skittenmopp. Jeg har ikke lyst til å jobbe. Jeg er så dårlig i munnen. Jeg er så sint. Da går jeg og spiller litt rock'n'roll i stedet. Bare få litt aggresjon. Hvis hun kommer, så er jeg helt enig. Da faen bare kommer over. Jeg gidder ikke. Jeg er sur. Jeg lovte jeg er sur. Jeg lovte å være sur. Jeg driter i alt akkurat nå. Jeg driter i alt akkurat nå. I dag er jeg sint på jobben. Jeg er sint. Jeg er sint på jobben. Fordi moppen er skitten. Vasketralla er borte. Alt utstyret mitt er borte. Hvor er vaskeutstyr? Er sint. Jeg nekter å jobbe i dag. Jobbe i dag. Jobbe i dag. Jeg nekter å jobbe. Jobbe. Jeg drar hjem i stedet for å jobbe. Og lar alle gulvet være skitten. Nå sikrer jeg. Nå sikrer jeg. Herregud da. Når du begynner å sikre fråd, nesten rebbis, da skal jeg love meg humøret, ærlig. Da er humøret i kjelleren. Er det ikke rar dag det her er i dag? Kjent. Hva har skjedd? Jeg har aldri vært sånn før. Jeg har aldri vært sånn før. Hva har skjedd? Grå dag. Den er grå. Jeg klarer ikke å bli godt med deg. Jeg har lyst til bare... Hvorfor er du sint? Hva har skjedd med meg? Det videokameraet der, er du som spionkamera? Sånn. Ja. Hvorfor er det rødt lys? Det er lyset er rødt. Det er på. De har sett alt. De har sett alt. Da må vi bare skrive deg.